President, jeg har et spørsmål til statsråd Aasland. Norge deltar i mange viktige samarbeidsprogrammer om utdanning og forskning i regi av EU. Regjeringen har ved flere anledninger understreket betydningen av dette, senest da statsråd Tora Aasland orienterte Stortingets Europautvalg 27. april i år. Et slikt viktig samarbeid Erasmus Mundus, også kalt Europas Fulbright-program. Det skal fremme akademisk samarbeid og bidra til sosial og økonomisk utvikling. Programmet omfatter nemlig også land i den tredje verden, som Kina, India, Brasil og land i Afrika. Erasmus Mundus har 3 tiltak, hvorav tiltak nummer 2, Partnerships, omfatter utveksling av studenter, unge forskere, lærere og professorer. Norske universiteter deltar aktivt i resten av programmet. Mange ble derfor overrasket da de oppdaget at de var utestengt fra tiltak 2, fordi regjeringen ikke vil betale Norges andel for å være med. Norge har tidligere deltatt i tilsvarende programmer, og norske universiteter har flere partnerskap globalt. Universitetene har tydeligvis ikke blitt spurt i forkant av beslutningen, og heller ikke informert i etterkant. Både NTNU og Universitetet i Bergen har nå måttet takke nei til invitasjoner om å delta i prosjekter som ville vært strategisk viktige. For NTNU dreier det seg blant annet om partnerskap med indiske universiteter. I tillegg sier Norge altså nei til å bidra til utviklingen av utdanningsfeltet i fattige land. Hvilken strategi ligger bak regjeringens beslutning om ikke å delta i Erasmus Mundus sitt partnership-tiltak, og hvorfor ble beslutningen tatt over hodet på dem dette angår? Statsråd Aasland. President, det en viktig del av strategien for universiteter og høyskoler at man skal ha internasjonaliseringsprogram, og det betyr samarbeid for eksempel for studentutveksling med andre land. Vi har arbeidet mye med det. Det finnes selvfølgelig europeiske program som representanten henviser til, men vi har også arbeidet med dette for at hvert eneste av våre utdanningssteder og utdanningsinstitusjoner har en gjennomtenkt og god strategi for internasjonalisering. Og det viser seg ofte at det det direkte institusjon-til-institusjonssamarbeid og en strategi i forhold til det som gir en bedre uttelling for studentene og for forskerne enn det å være med i større organisatoriske sammenslutninger. Vi ikke negativt innstilt til Erasmus Mundus. Dette et prioriteringsspørsmål i forhold til de til enhver tid eksisterende budsjettene, og vi følger dette nøye. Vi har ikke på ingen måte meldt oss ut av dette, men vi har oppfordret institusjonene våre til å utvikle egne strategier for sine internasjonaliseringsprogram. Men vi kommer til å følge opp Erasmus Mundus-programmet fremover, men det riktig at vi ikke har bevilget ekstra til dette i denne omgangen. Warloe til oppfølging. President, jeg takker for svaret, men jeg synes fortsatt det svært vanskelig å forstå, i likhet med de som jobber på denne sektoren, svært vanskelig å forstå at Norge ikke skal være med i denne ene delen av det som altså det viktigste prosjektet på dette feltet i EU, det viktigste programmet. Regjeringen understreker jo selv senest i budsjettet vi fikk fra Kunnskapsdepartementet i går, viktigheten av å delta i disse samarbeidene i EU. Jeg kunne sitert fra budsjettdokumentet, men statsråden kjenner teksten naturligvis godt. Så å melde seg ut av dette viktige samarbeidet fremstår jo ikke bare som usolidarisk, siden det omfatter samarbeid med tredje verden, men også direkte ufornuftig. Vi vet jo hva som skjer i land som Kina og India, og viktigheten av at norske utdanningsinstitusjoner på banen her. Så dette fremstår rett og slett uforståelig. Men det altså ikke for sent å snu. Jeg vil oppfordre statsråden til å vurdere dette i forbindelse med at EU skal gjøre en ny utlysning i mars 2011. Jeg takker representanten for oppfordringen og skal selvfølgelig følge opp det, men jeg vil understreke hvor viktig regjeringen synes det at man fra den enkelte institusjons side har et selvstendig program og en selvstendig strategi i forhold til både studentutveksling og forskersamarbeid. Så det det vi har oppfordret til, men selvfølgelig også å være med i de internasjonale overbygningene over dette en del av det. Så vi kommer til å følge opp, og jeg tar representantens anmodning på alvor, og følge opp dette fremover for å se hvordan vi også eventuelt har mulighet til å i fremtiden invitere til den type samarbeid som vi har gjort tidligere.